Ja. Det lukka tvei ting som jeg vil tro i at han har gjort til seg her videoene om oppaddergifto. Til det, for det første, at det skulle ikke halda til, altså han ikke skal misfæta med og halda til at den kinslige akten kommer i stegen for at gifta seg ordentligt. Iverhøver ikke. Det som jeg sier til at den kinslige akten av slugare natur og av slugens leie, at hon samøynar tvei. Men ta kan du si at gjerra deg til åren til gift, så samøynar deg seg fortulja. Det rette at tvei vera gift, at de tvei gjerra sottmala, og så vera de samøyna likamlige. Til rette ræfylgjan. Men hever du du tvei trolova, og de tekka til på forhånd, så hever de egentlig tidsi kvann annan på forhånd. Fortulja. Og leser du Mosebøkene, så stendet det tverda trutjaferer at om en mevor ut av voja venget, du finner en jomfru her, og han nøyer henne, og ligger vi henne, så skal han teka henne til sina kone. Han skal broargjalda papan og hon skal være kone hans her. Kvoi? Han vil tidsi henne. Den kinslige akten gjer henne til hans her. Og som vi også har sitera av 4 Korint 6:16, at han som fyrvjønner skøtju åt likan vi henne. Åt likan. Men så det som heter det her vid tjonabandet. Tjonabandet bibelst. Johannes 2, Jesus og lærersvannene var badner i brittleip, og første under Jesus gjør det var at han gjør det vatten til rebenasaft, og gjør det brittleipet. Øynon brittleipe. Hva er brittleipe for nekka? Det er en varsla at han med over finner en kone. At det har gjort sottmåla. Og at det er gjøre tjonaband sottmåla, det kommet ut ur herrens egna munne. Herren taler det sjálfur flere ferier. Malakia 2:14. Til å si at tid kvarsvegna, av til at herren har vært vittne i mellom te og voiv, ungdomstunds. Og i måte kvarje to hevurst handla svigreisliane, tau hon felaie tun og voiv sottmala tunds. The wife of thy covenant. Det er akkurat hva det er. Voiv sottmala tunds, ungdoms voiv tutt, voiv ungdomstunds, tan kona tu giftest vi av ungen aron. Ja, hon voiv sottmala tunds. Og herren hei møtet om her, at mennene, nekve menn, hadde slite sottmalan, tjunaban sottmalan, og leser vi til Ezekiel 16, så stender således i vers 38. Ezekiel 16, 38. Og jeg vil døme til ans og kvinnor som sluta tjonaband og uthedla blau vera dømtar. Kvinnor som sluta tjonaband og uthedla blau. Sarst du hvordan alvorlig det er? At sluta tjonabandet vid tun meka som at uthedla blau. Det var så istidla vi te. Det var ikke så istidla vi ligva. La snuita, det var så istidla vi drepa. Og nå har vi prøvat her tverferier, og jeg har sagt baveferierna, firma sjolvun og vi med sjolvan, hetta var som å få en knuiv i hjärsta. Hetta var ikkje freare, minne poinefullt, enn å bare være dripen. Om det så du driper med, så er det ikke øvelse. Og man ganger vi poino og
Og en knuv i hjertan og i ara rettjer. Det som å drepa. Hva det er? Herren søystedet av vi at drepa. Og leser du oppramsingar av synden til døms Romarebrev i 8, så leser du ramsenar Rom 8 fra 29. Verande filter vi allar i euratvise, siløyse, vansko, agjernd, illviljaskapet, fotler av øvund, måre, siløyse, lutsen langur, måre, trattnæje, svitje, ønskapet, teskarar, bakbøytarar, hætarar og gode, hæters fotler, hukmauir, reiparar, oppfinnarar av ytlund tingun, foreldrun avlutner, utan skil, sottmalabrautarar. Det er egentlig de som slutter tjunaband, sottmalabrautarar. Og kan vi ikke si mer til at bæge er alltid vi på det. Det er alltid annar som er stundjen nyer og svitjen. Fyrra Timotheus 8, 9. Vitandi hette at lauen er ikke gjør til en rettvisan mann, men til hinnar lauleisu og avlutno, til hinnar avgodelig og til sindarar, til vannhøyleier og halvdje vannvirande, til myrarar av fedron og myrarar av mørron, til mandraparar. Myrarar, mandraparar. Hva sier han så? Til hårkadlar. Og tar som dolka seg sjálvar vi mannkynning til sodomittar. Ta i Guds ord hos om det kinsliga, så byrjar han alltid vid siløys, og så får han langur, og det neste er sodomi. Men hva sier han på en til arren? Mor og hår standa så nær. Ta i God sier hvordan strengt han for å døma Israel og Jerusalem, her i Ezekiel 16, så er det så som koner som drepa, uthedla blau, og som sluta tjonaband, vera revseier. Og så sutja det ikke største på det. Det sutja ikke kjærlig største på det. Det halda det ikke være alvorligt. Det er loika alvorligt som mor. Hugs om det, og minst til det. To teis som atla der at røyma fra denne mannen, etla som gøy med det uten i hjärsta. Er han ikke så gaur som jeg hugsa meg, så fer jeg bare fra honom. Alt halda vimmar, mamma helte vimmar, meinheten helte vimmar. Jeg vil stole av ötlun. Og det som jeg sier, òsne nu nøylige. Og en mann som snakkar vi, han sier til at konan hever svitset seg, hun vil en avtrykk trutjaferer, og nu er hun ferdig fra honom. Og hon langt finnes en annan, hon har vært avtrykk Arne Faur òsne, og flyter ærastane, og snatje gonger at han er ferdig fra henne. Altså hon brøy til likna at han er ferdig fra henne. Hon er ferdig fra honom, hon er by om skilsmissu. Hon er skilt seg fra honom. Og så gonger hun til ankra korrupta møgnøyt som verger henne. Og så skriver ankra kona fra ty møgnøytene til hansara. Og skjelter han av at det var svitjes sånne kone og ferden fra henne. Sørst du, folk som gjør at det er så korrupt, at ta det her var gjørsta, så er det fotlig liggen her at rett. Og de orsker ikke bedre det som det var gjørst. De snikva du og køyre det alt iver at han avsøker. Og så stendet han svikne etter her,
stungen i ryggen, rundt urfra, og det som har vært dripen, og så her er trætt, vil han lojen om, han skal lave skiltene for alt, som hon gjør det. Hatt har vi øysene oppleva. Ikke bare øyneferer, men tverrferer. At det var bare fullt og liggt rundt om alt sammen alt. Fullt og liggt. Kalsvart er liggt. Og at det er virkelig avtale og verst. At det er lengt ute. Det eneste rette, hvis tja tikkum pastoren og prætikumannen og eldstun og øron som er virkjen i meinhøydun, mannen som er virkner i meinhøydun, til ved spurter og standet og tog at onkel kona er i ferdig rymmer fra sin mann i sånne ka, etla tid som holdt prætik i møtet du. At det prætik at det korret vekk, at det stand i møtet du. Og fortelje ungene at det ikke skulle gjøre det her. Eller folk som holdt. Prætika det som Guds ord sier, vist om hvordan alvorlig det er. God så i stedet da vi mår. Så alvorlig er det. La meg lese det øyne fra 34. Og jeg vil døme til ens og kvinner som slutar tjonaband. Kvinner som slutar tjonaband. Kvinner som slutar tjonaband. Hoxi er om folk som slutar tjonaband, så er det kvinner. Altså skal jeg røyna at komme tankar om 20 skilsmisser som har vært de siste 20 år, så er det 90 kvinner ut av 20 som gjør det da. Som sviker sin mann. Og er det der leiser til disse konene som er farne fra sin mann, altså du snakker om tryggvande folk. Jeg snakker om tryggvande folk som kallar seg det. Er det leiser til å krokse og en mann innenfor en måned, hvis ikke er den. Og så vil det kallas tryggvande fortsettande. Det er ikke tryggvande i munnen egen. Det er frafallnar, det er develrentar, filtar i liggen, drittnar etter nøsene av Satan, teskar i øyrene av Edens ormen, filtar opp vid djevelsens øytre, og det er lykaringar som mordarar. Det kan vende om alle samlar, tekka seg saman, rønsa seg, gnuppa seg innast til åttast, vi Guds åre, Kvørst mor etla minne. Og Jesu navne. Amen. Så vil man se til at det finnes folk, også eldre folk, eller halv eldre, som da man snakker om disse tingene, så verja somme en av prætikumenn til vårt, hvis det er familie som ser, hvis det er familie som tar imen, så verja der til menneska, og til menneska, til den konan som svøyk mannen, og altså som svøykan, som skiltest fra honom og fikk seg en annan, og hårreist her i middelnøysene. Og tar verja familie i mån til, og i møte tog at eneste argument er til at han ble under ilsligur. Han er tidlig i armen og han er uristane sin drøyna fyr. Akkur saurit. Tælugst onkun. Forsværa til skilsmissu. Er til en grunn for
för rättviseliga att skiljast och få sig en annan. Det är det inte. Den einaste rättvisgerliga grunden siløse. Og han hei mer ved siløser med henne. Det er han ikke. Hvor ble han ytler? Det var årsak av henne siløse, han ble ytler. Jeg forstand det er almindelig vel en mann som blir sin ytler om en kone som blivit hoppløs. Som gift og som får ut leierkvöld leierkvöld, atna leierkvöld, og skal ut dans, og til å dansa vi gjør i mannen. Og det var ikke det ta inn for ønsomhet til det og vil det, så det til at hun søker nekka. Hun søker utroskap, og det det som det enda vi. Det vi Esa her i Ronavik, og sånn av eldre teison. Man vet hva det her for nekka. Man vet hva på rojasen her, hva det søker etter. Og til at han sluker med hvor teker usen av kone, nå skal du på en dans som skikker det ordentlig, og vakna kone, og rakna vi ble ordentlig. Jeg sier bare, ja, og hva så? Hva gjør det han til? Til at han elsker henne. Det er et tegn om til at han medvren ordentlig, og at han elsker henne. Han ikke gjør det, han bare sitter og etter popcorn og drukje cola og hukte sjønvarp. Fær tog jeg bare kvettvilt, jeg lette ikke ute. Så var det en rævlig medvur. Men til at han ikke får sove i alle nottene med en hånd og vekk, og så blir dansen terande i øvrigt, han kommer atter og rister i armen av henne. Vi ser bare til dømme. Ja, til er jo alle myndlige vel forståeligt, og det gjør han til en ordentlig mann. Den øyneste som var ut for hala, for tørna, for skiten, og en hår og en teis, og en frilla og en gella, som skulle vi spola av flekkbare skrepp, og det var konan, som du forsværer, til at hun er familie, til han ble ytler, til han ikke snakke om. Det er ikke snakke om. Jeg vil enda si til at en maver som øyner slukare presser i støv kan bli så ytler at han ordentlig kanskje slær konen øyne for. Ja, det er forstand i øysene. Han er presser. Jeg forstand det vel hans støv. Det gjør ikke han voldelig han. Hvis han iverhøver sier voldelig annars, men øyner slukare støv gjør akkur såret, ja, det forstand de vel. Og det var ikke hans skilt at han gjør det. Det var tog at hon var urymelig med henne. Det som hon gjør det var ikke rett. Hon er i skiltene. Det måste du forstå. Men det en kona som har en mann som således at han bär i høylund, slær og bokar og farligere at livet sammen vi, så forstand de vel at hon ganske flytter ut. Og vi får luft. Og du vet. Men at hun ikke bare sier, hva skal jeg vil skiljast? Det skal hun kan gjøre. Det bare siløse som rettvis gjør, at du skiljast. Bare siløse. Og sjálvandi øysene badnamisbruk. Som siløse. Etla sodomi, hever med og ver vi gjør mannen, medan tid skulle løydas for medan tid har vært gift, ja, så han bæg siløse, så han siløse ganga tutjo. Og hever han misbrukt bøten, tøyne bøten, eller tikkara bøten, eller andre bøten, så han også siløse ganga 20. Han skulle vært dripen, hvis du spyrt med. Halshøgtur og blekkara blaman. Utan nøye. Hvis en nekka skil var ui, det er han ikke skil ui. Det er bare en grunn som i min hjärsta kan
kan bære iver vid tog at et menneske har gjort seg inn og ikke akkurat bøt, men kanskje yngre enn 15 vårt. Og en maver kanskje 35 år har gjort seg inn og vi ser en 12 år gamla jenter som han kanskje er familie vid eller et eller annet såret. Hvis han manglar her i overstå hatt, du vet hva det måneder vi, han er minne begavavur. Annars er han er ikke øndur, men altså han er nu så gammal som at det er, og konu hever han ikke, og det kom altså fire at han gjør det okkur vi øyndlæra gent og i grannaland eller et eller annet. Ta kan man skilje middelen, vårt kvært. Han er minne begavaver, han manglar nek i overst og hatt. Han må bare passast på, og det må avværast med honom, og det må fylgjast vi honom. Men en maver som ikke er minne begavaver, han er klaukur og alt, og gjer seg inn av sønne bøten eller andre bøten. Han er mordar i ganga tutjo, og han skulle være avhøtt av oi det. Chop høtt jeg av og i køsten vitt der, eller blaman. Ja, det er det. Hvis det var nekka kilo i vår stod, hvis det var, og det heida var hvis jeg var konkur i fargen, så var ikke badna misbrukar i fargen, så de vi hei vært straffbart for boi vi leo, straffbart òsne. Altså, du skulle stegga hvis du mye. Du ikke slapp jeg liva ut i. Nei, det som jeg skal si nå, det er at det her at en kona kan bare færa av russom på og si at det vil skiljast. Og så færa hun da. Utan nekka som helst, så færa hun da bare. Det er ikke rett. Det skulle være så at han som du skiljer det fra, galla, det skulle være prøvbart at han vil være sileiser, han vil være uttryggvur. Hvis det var prøvbart, hvis det kunne avvisast og stedfestast, at han helt sammen vi hæsar i hæsar, eller at det var vittner om til at han var i høylen uttryggvur, så skulle du finne til stempel hva at du kan skiljast, og landet kan gifta deg oppater. Eller du fars papirer på det fra landen. Kan det ikke avvisast, kan det ikke prekvast vid tvøymen eller trim og vittnen, at en tjonafella har vært uttryggvur, så slipper du slett ikke skiljast. Så kan du gjøre så vel og elske og ære at han som du lover i framfor god og mannen at elske og ære inntil deg inntil kun kiler. Så fer du bare heim og kikka der ordentlig gala. Det er vi lauen hvis Eva konkur, ikke så vel.